Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og dette er Mamma! Mamma Norway Twins. Mamma Norway Twins. Vi er her for å åpne månedens pauseboks sammen. Så vidt jeg vet, så er det her første pauseboksen du er med å åpne. Det er det. Jeg har sett alle videoene, men... Ja. Det her er da fra Pauseboks. Vi linker alt av informasjonen til nettsiden deres og sånn under her. Det er en boks vi betaler ca. 263 kroner for i måneden, sånn utifra hva kursen er. Og det er da en boks fullt av snacks og mellommåltider. Som vanlig så er det blått og grønt silkepapir. Sånn, siden du er gjesten så kan du få lov til å velge første ting. Ja, det skal ikke tenkes på, du skal velge. Ja, men jeg må tenke, altså. Oi. Det er en kakao-brownie. Oh. Delicious snack bar, står det. Squirrel sister. Squirrel er jo ekorn. Ja. Og da tenker jeg det at den ser sånn ut. Og den er vegan, glutenfri og økologisk. Den er nøtt. Ja, men vi må ja, det er nøtter i, liksom. Ja, det er cashew-nøtter og dadler og sånne ting for å få den søtheten, da. Mm-hmm. Skal vi åpne den en gang? Skal vi åpne nå? Nei. Nei, det skal vi ikke. Guro, jeg tar det, men det er fint. Okay. Så har vi en pakke med nøtter, og det står protein hit, noe som er veldig fint. Give me the protein, sier dere. Det her er da en blanding av frø, nøtter, alt mulig rart. Det ser mest ut som frø, men hvis dere ikke har prøvd, så prøv å spise gresskarkjerner. Det er kjempegodt, det er litt salt, og det er utrolig godt. Så den her tror jeg blir veldig fin å ha med seg i veska hvis man blir sånn småsulten, eller hvis man venter på ekorn. Ja, for det er veldig smått. Altså, ja. Noe av det er jo helt korn. Det er sikkert også veldig godt å ha over havregrøt eller kornflex. Ja, jeg hadde satsa på det. Ja. Og så hadde jeg hatt noe over, ja. I stedet for å gå og spise det sånn. Skal vi se hva det står her? Ja, det er da økologisk og vegan. Jeg skal være så skjev at jeg skal grave helt i bånd, for jeg har sånn noe svart nå. Ok. Hold det. Ja. Det her er da noe vi fikk en hel haug med reklame av oppe i boksen også. Kalo? Shalo? Shalo. Shalo. Funky feel good food. Og så er det da Indian chai latte. Okay. Det høres ut som det skal drikkes, det. Og så er det da fire serveringssmaker. Det er masala, lemongrass, kardemom, vanilje. Ja. Men hva i alle dager er det? Det er det haggen i magen. Ja da, men altså... Ja, black tea, svart te. I en konfolutt. Den her var litt, egentlig litt kul. Det var det. Skal vi se? Men da må vi ha noe annet. Det er jo forskjellige smaker. Ja. Og det er jo det, for det står jo in a mug. Ja, og da får du da fire sånne pulverpakker. Med da en med hver smak. Det her var utrolig stilig, da. Ja, vi skal bli flinke hvis du drikker te, Pia, så da kan vi... Ja, da kan vi smake på de her. Ja. Det er veldig bra. Ølenska bønnchips, altså bønneschips. Dette er en sommerparty. Det er en kilde til jern og magnesium. Rikt på folsyre. Høyt kostfiber. Ja, så bra. Føles ikke verst ut. Men det, nei. Og det er... Men da den bønneschipsdelen, da. Men den er laget av brune bønner. Mm. Det er ikke min favoritt, for å si det sånn. De er glutenfri, og vegan de også. Ja. Da har vi den lille posen her med garbanzo. Det her er tørrrista kikerter med kaffesmak. Altså, kikerter og kaffe sammen, det høres, altså hver for seg er jo ikke noe fristende, og sammen så er det i hvert fall ikke fristende. Men! Ja, det skal ned. Det siste er noe godteri, og det her er noe vi har fått tidligere, altså ikke, vi har ikke fått det samme tidligere, men vi har fått fra samme merke. Det her er økologiske... back to basic. Ja, vingummi og lakris. Nei, vingummi et eller annet. Ja, så. Yes. Så nå skal vi da ta oss og smake på en av de tingene, og da må jeg... En av de tingene? Før vi smake på flere? Nei, vi skal bare smake. Jeg føler bare vi skal smake på den her også. Så vi smaker på de to her. Og det er noe ting vi... Brownies. Nei, browniesen, den... Må vi spare den gang vi trenger. Vi kan ikke smake noe godt nå. Nei, for all del. Ja, så vi begynner med den her. Det her er da Ørlands bønnchips. Det lukter faktisk godt. Det lukter chips. Eller altså... Det er sånn fancy, sånn twisty. Fancy. Mamma sin var helt rett. Ja. Det er lang og tunn. Min var liten. Ok, passet hit. Hva var det igjen? Bønnchips.
Det lager ikke chips, lagde det ned. Å, hardt da. Det smakte overraskende lite. Eller det var meg. Altså, det er jo tilsatt noe annen smak, så det smaker jo ikke bønner. Nei, det smaker ikke bønner. Det smaker chips, ja. Og det smaker potetgull. Det var godt. Det var godt. Og skal vi se. Det er ikke, altså, det her er 60 gram. Så, og det er 400 kalorier i 100 gram, så det er ikke liksom de beste... Det er mye, altså, kalorier, det er mye kalorier i det, men ingrediensene er jo bra sånn sett, så akkurat de kaloriene der kan man ta på noe sånt. Ja, det er det. Så positivt overrasket over de her, ja. Må jeg virkelig si. Ja, altså kaffelukta kommer jo ut her som en sånn... Ja, lukt først. Ja, det lukter kaffe med melk egentlig. Ja, det gjør det. Det lukter, det gjør det. Det lukter kaffe og melk. Ja, det gjør det. Det lukter kaffen til farmor. Men altså, kikert... De er jo helt ert. Runde. Ja, de må være så veldig harde. Ja, men da kjører vi på da, folkens. Ja. Det var dyre. Jeg vet ikke hvor kikertene kommer inn her. Inni brett. Det smaker bare... Kaffe? Kaffe? Sjokoladekaffe smaker det, det smaker litt sjokolade. Altså, jeg liker jo ikke kaffe, men jeg synes faktisk de her var gode, altså. Ja, men det er jo sånn, det er jo en liten av sjokolade i... Men det må være noe sjokolade, et eller annet, det. Det er litt lett å spise opp den posen der. Ja, og det her er 30 gram, og i 100 gram så er det 444 kalorier. Så det er egentlig ikke så veldig mye verre enn den chipsen, da? Nei, egentlig ikke. Nei. Fordi sånn, siden du bare får 30 gram, da, så kan du dele det litt over 100 kalorier i en sånn pose. 160, kanskje? Ish. Ta en til. Men igjen, veldig positivt og overraskende. Ja, jeg gruer meg til, for da ja, jeg hater jo alt som har vært å gjøre. Ja. Ja. I hvert fall kikerter, for de blir for store, og de blir... Men dette hadde ikke noe med det å gjøre det. Ja. Det er bare det rundt. Bravo, folkens. Bravo. No. Yes. Veldig godt. Det var da månedens pauseboks. Veldig fornøyd med denne boksen her. Ja, det var en god variasjon, synes jeg. Ja, og det er mye som på en måte vi kanskje trodde vi aldri kom til å spise, men som vi nå kommer til å spise, fordi vi har smakt på det og gitt en sjanse. Gi ting en sjanse, folkens. Det er dagens lekse. Yeah. Ja. Tusen takk til mamma som vil være med å åpne månedens pauseboks. Gå og sjekk ut linken under her hvis dere har lyst på deres egen pauseboks. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det! Ha det!